Sure, go ahead. Hayır!
Heia Ulm! Heia Ulm! Heia Ulm! Skyt nå da! Neida, ikke si det da. Du har ikke lov å si det en gang. Jeg har ikke mer enn begynt. Hei,
Heia Ørn, gå på! Ja! Ja! Råbra! Råbra! Julie! Julie, så bra! Råbra! Råbra! Ja, mye! Begge veier, så ble det dere som fikk. Ja, det her er spennende! Hei, Jørn! Data! Så sendte jeg med en gang. Super! Hei, Jørn! Kom her! Heian, gå på! Julie! Bra! Ja, det var bra fart.